en dyp tekst. Gud er trofast. Amen. Gud er trofast. Og når vi ser tilbake på vårt liv, så kan vi se hvordan han har ledet gjennom det hele. Jeg er glad for at dere er her i dag, og glad for at vi kan studere Guds ord sammen. Og vi skal bruke litt tid i Romerbrev kapittel 13, og en tekst som vi finner der i Romerbrev kapittel 13, vers 11-14. Det er disse versene jeg har lyst til å se på sammen med dere. Jeg bare tar den ned snart. Romerbrev 13, også fra vers 11. Og før jeg leser, så kan jeg bare si at vi er utrolig takknemlige for alle dere som har gjort en utrolig innsats med å få ut informasjon om Håp for fremtiden-serie. Vi er veldig spent og gleder oss til kommende tirsdag når vi skal starte med vår første møte i serien Håp for fremtiden. Det er mange av dere som har vært i gatene og har delt dette i postkasser. Så takk for all den innsats. Vi hadde 10.000 flyers, og det er ikke så veldig mange igjen. Hvis ikke det er mange som dere har bare hjemmene deres, men det håper jeg ikke. Hvis du har en del hjemmene, så er det nå mulighet til å få det ut før tirsdag. Tirsdag klokka 7 så begynner vi. Vi har to bunker igjen i inngangen her, så hvis du fortsatt har noen mennesker du ønsker å dele dette med, så ta med noen invitasjoner og så gi dem før tirsdag. Og be Gud om å minne deg hvis det er noen personer som du bør gi en invitasjon, en personlig invitasjon. For det er det som gjelder mest. Vi er glad for at vi kan gjøre dette kjent på mange forskjellige måter, men den personlige invitasjonen, den er viktig. Og så håper jeg å se så mange av dere som mulig på tirsdag, slik at vi kan vise vår begeistring overfor ordet, og at vi kan sammen gå på en reise gjennom hans ord. Og vær med og be for det. Be for alt som skjer, de siste forberedelsene. Jeg er også veldig takknemlig for den tekniske team som har gjort det mulig at vi skal ha disse nye skjermene som vi skal bruke. Dere har kanskje merket at det er litt mer lys i dag, litt ekstra lys som vi har fått opp. Og ja, det jobbes på mange forskjellige plan med forberedelse. Jeg er også glad for alle barnemøter som skal skje. Dere vet at dette er ikke bare en serie som skal foregå her i salen, men det er barnemøter hver eneste kveld på tirsdager og torsdager for de neste 10 uker. Så familie kan være med, og alle kan oppleve dette samme. Romerbrev kapittel 13 og vers 11-14, det er denne teksten vi skal se litt på i dag. Og jeg skal lese det igjennom, der står det: «Dette må dere gjøre der dere kjenner tiden, for nå er det på tiden å våkne opp fra søvnen. Vår frelse er nærmere nå enn da vi kom til troen. Natten er snart forbi, og dagen er nær. La oss derfor legge av mørkets gjerninger og ikle oss lysets våpen. La oss vandre sømmelig som om dagen, ikke i svir og drukkenskap, utukt eller skamløshet, ikke i strid og misunnelse, men inkludere Herren Jesus Kristus, og legg ikke til rette for kjøret, slik at lystene vekkes.» Og jeg har gitt som titel til denne talen, «Å kjenne tiden». Og det kommer fram der i vers 11. Og jeg skal lese vers 11 igjen, så står det: «Dette må dere gjøre, da dere kjenner tiden. For nå er det på tide å våkne opp fra søvnen, for frelse er nærmere nå enn da vi kom til troen.» La oss be en gang til. Himmelske Far, takk for denne teksten. Takk for den oppfordring du har gitt oss til å våkne opp, for tiden er nær. Takk at ditt ord gir oss en kjennskap til den tid vi lever i. Og jeg ber at du må være til stede nå i det vi ser litt på denne teksten. Må din Hellige Ånd tale til oss,
Det ber vi om i Jesu navn. Amen. I går så feiret Sylvie og jeg, vi var gift 19 år. Og vi ble kjent på en bibelskole. I 2003 ble vi gift, men 2 år før det så møtet vi hverandre på en bibelskole. Og jeg husker veldig godt at jeg var 21 år gammel når jeg reiste på den bibelskolen. Og visste at jeg ønsket å gjøre noe for Gud i mitt liv. Var ikke helt klar over hva det skulle innebefatte eller være. Men jeg ba at Gud måtte lede meg i det valget. Og jeg hadde sendt inn en søknad, eller min application til denne bibelskolen, og ventet på svar. Og ba til Gud at han måtte lede meg. Og jeg husker veldig godt den dagen jeg fikk brevet fra den bibelskolen som sa da at jeg kunne komme. Jeg husker også veldig godt bibelteksten som var sitert øverst i det brevet. Og det var Romerbrev kapittel 13 og vers 11 og 12, akkurat de versene jeg leste. At det er viktig å kjenne tiden. For nå er det på tiden å våkne opp fra søvnen, for frelsen er nærmere nå enn da vi kom til troen. Det var ikke lenge før det jeg hadde kommet til troen. Jeg hadde ikke vokst opp i et adventist hjem. Vi bodde i New Zealand de første 10 årene av mitt liv. Mine foreldre er fra Nederland, men de flyttet til New Zealand. Og det var i New Zealand at vi kom i en veldig vanskelig økonomisk situasjon. Faren min hadde mistet jobben, og foreldrene mine var veldig usikre når det gjelder fremtiden i New Zealand, og de tenkte at de skulle tilbake til Nederland da. Og det var en adventistfamilie rett før vi dro tilbake til Nederland som nådde ut til oss, og som var et veldig stor hjelp i den situasjonen vi var i. Og det var da liksom reisen vår begynte. Min åndelige reise. Så når jeg fikk den vers før jeg skulle på den bibelskolen, så var det ok, ja, jeg var jo litt troende, og jeg hadde fått litt sånn, selv om jeg vokste på en måte opp i et veldig delt hjem da, for moren min var kristen og faren min var ikke det, så det var liksom en delt hjem, men det var ikke lenge siden jeg på en måte hadde tatt en personlig valg, men jeg skjønte når jeg leste det verset der, og jeg var 21 år gammel, at ja, jeg er faktisk nærmere den dagen når Jesus kommer tilbake enn jeg var når jeg først kom til troen, selv om det var bare noen år før. Og så reiste jeg til den bibelskolen i Sverige. Det var der Sylvia og jeg møtet hverandre. Det var litt artig for siste sommer, eller ja, bare for en måned siden, så kjørte vi gjennom Sverige, og så stoppet vi der hvor den skolen var. Den eksisterer ikke lenger. Det er nå en, liksom, blitt til en slags hotell. Men vi gikk inn der, og vi spurte om vi kunne se litt rundt. Og det var greit, så vi så litt rundt, og vi kom faktisk inn i kjøkken, hvor vi hadde vår første samtale sammen. Og vi begge husker fra den tiden at etter den samtalen så gikk jeg tilbake til Roma, så gikk hun tilbake til sitt rom, og vi fant ut senere. Og dette har vi aldri gjort med noen andre, men vi ba faktisk etter den første samtalen, hvis dette er det ene, så la meg være gift med henne, han. Og det skjedde. Det skjedde. Gud er god, han ledet oss sammen inn i ministry, i tjeneste for han. Men det var på den skolen i 2021, når jeg kom dit og skulle ha min første skoledag, så husker jeg at vi satt der i klassen, og vi ble på en måte introdusert til alt som vi skulle gjennom det året, og sånn. Og så var det at en venn kom til meg og sa, har du hørt hva som har skjedd? Og jeg sa, nei, jeg har ikke hørt hva som har skjedd. Det var jo litt sånn annerledes på den tiden. Man hadde ikke de smartphones, og på den skolen der, så var det faktisk bare en data som man kunne stå i kø for å sjekke e-postet, så det var liksom en annen tid i 2001. Men det som hadde skjedd da, ja, jeg kan jo bare si dato, så vet dere selv hva som skjedde. September 11, 2001. Det er en dato som mange av oss husker, ikke sant? Du husker kanskje til og med hvor du var når du hørte nyheter. Og så tenkte jeg, wow, dette som skjedde da i USA, det med de to tårnene i Manhattan som, ikke sant, styrtet ned.
Og så tenkte jeg til meg selv, wow, jeg blir minnet på det verset i Romerbrev kapittel 13, at nå er frelsen nærmere enn når du først trodde. Og så tenkte jeg, wow, jeg er på rette sted her. Jeg skal forberede meg til å gi et budskap om håp, et budskap om den tiden vi lever i, til en verden som trenger det. Nå er vi jo i dag i 2022, så det er 21 år siden. Men jeg er like overbevist, kanskje til og med mer overbevist i dag, om denne teksten her i Romerbrev kapittel 13. At frelse er nærmere enn når jeg først kom til troen. I de 21 år så har det skjedd veldig mange ting i verden. Vi har jo akkurat vært gjennom dette med korona, hvor verden har endret seg så mye. Og som viser oss bare hvor fort tingene kan endre seg, og hvor fort tingene kan skje. Det er ingen tvil at Gud ønsker at vi skal vite og kjenne tiden, som det står i Romerbrev kapittel 13 og vers 11. Det er tid å våkne opp og kjenne tiden. Og det betyr ikke at vi kjenner tiden at ok, nå er det liksom klokka 12, eller nå er det... Det handler om en annen slags tid vi trenger kjennskap til. Og den kjennskap til denne tiden som det er snakket om her, det får vi faktisk gjennom det profetiske ord. Og i Bibelen så har man to bøker som er spesielt fokusert på apokalyptiske profetier, eller profetier som handler om vår tid og den tiden som ligger framfor oss før Jesus kommer tilbake. Og det er jo Daniels bok i det gamle testamentet og åpenbaringsbok i det nye testamentet. Disse bøkene, når vi studerer dem, så gir de oss en kjennskap til den tiden vi lever i. Og det er så viktig å vite hvor vi er i løpet av denne historien som utfolder seg. Å kjenne og vite at vår forløsning er nær. Å kjenne og vite at snart kommer Jesus tilbake. Det betyr ikke at vi kjenner den dato han kommer, for det er tydelig i Jesus' egne ord i Matteus 24 at ingen kjenner dagen eller timen. Men vi har blitt gitt tegn i tiden. Vi har blitt gitt tegn slik at vi kan si, ok, det skjer, og det skjer, og det skjer. Og så har vi historien av Bibelen som gir oss en oversikt av hva som ligger foran oss. Og så har vi profetiene som gir oss en oversikt om hva som ligger framfor oss. Og så vet vi cirka hvor vi er i historien. Vi kjenner profetisk sett hvor vi er. Og det gjør at vi ønsker å bli våkne. For det som står i teksten her, vi ønsker å være våken sånn at vi kan høre Guds stemme og vite hva han ønsker vi skal gjøre i den tiden vi er i. Vi skal komme tilbake til Romerbrev kapittel 13, og vi skal liksom gå igjennom en del ting som kommer veldig fram i denne teksten som vi leste. Det er faktisk fem ting jeg vil fokusere på i dag. Å kjenne tiden. Også å våkne opp fra søvnen, som også kommer fram i teksten. Å ikke ikle oss lysets våpen. Og legg ikke til rette for skjødet. Og så det siste vi skal se på er å inkludere Herren Jesus Kristus. Og disse fem ting kommer jo i den teksten som vi leste. Så det første, liksom, det med å kjenne tiden. Hva sier Jesus om å kjenne tiden? Hvis dere slår opp sammen med meg til Lukas evangeliet, kapittel 12. Lukas 12, og vers 54-56. Lukas 12, vers 54-56. Det står det, han talte også til folkemengde, og det er Jesus som taler her. Hver gang dere ser en sky som stiger opp fra vest, sier dere straks, det kommer en regnbyge, og slik blir det. Og når dere ser at sønnavinden blåser, sier dere, det blir varmt vær, og det blir varmt. Hyklere, hvordan himmelen og jorden ser ut, kan dere tyde? Hvorfor kan dere da ikke tyde tiden som er nå? Og Jesus her er inne på noe utrolig viktig. De klarer å liksom se på været og lage en viss liksom
prognose om hvordan tingene kommer til å være, og det lykkes ofte. Men de klarer ikke å kjenne den tiden de er i akkurat der og da. Og tiden som var viktig på den tiden, var jo at de skulle anerkjenne at Jesus fra Nazaret er en lov til Messias. Han hadde kommet, han var blant dem. Alle profetiene i det gamle testamentet som hadde forutsagt at Jesus skulle komme, de var nå, de gikk i oppfyllelse foran øynene deres. De kunne se, og de skulle liksom kunne, hvis de kunne riktig ha kjent tiden, så hadde de sett at Jesus er den lovede Messias, om han var og er iblant dem. Men de klarte ikke å kjenne tiden. Ja, de klarte å kjenne tiden liksom være rundt omkring, men ikke det viktigste som skjedde rett foran dem. Hvordan er det egentlig i dag når man ser rundt omkring? Hvordan er det med mennesket i dag? Klarer de å kjenne tiden? Jeg vet ikke om dere har merket, men spesielt etter alt som med korona og alt som verden har vært gjennom de siste årene, så vil jeg si at det er lettere å snakke med menneskene, eller lettere for menneskene å forstå at det er en usikker verden vi lever i. Det er ikke vanskelig. Det er folk kjenner det. De kjenner i sitt eget liv at det er mange usikre elementer. Økonomisk, sosialt, politisk, når det gjelder klima. Det er mange som er klare over at vi lever i usikre tider. De kan tyde liksom tegnene i verden slik at de kan innse at ja, det er et utfordrende tid vi går gjennom. Det er få mennesker, i hvert fall jeg har snakket med, som er bare, nei, det er ingenting, det går over. Eller, nei, de fleste er liksom, ja, det er alvorlig det verden går gjennom, både med ja, alt som har bare vært i de siste årene. Men så kommer selvfølgelig spørsmål, klarer vi å tyde den viktigste med disse tider? Og det er jo faktisk at dette er en forberedelse til, eller dette skal skje før Jesus kommer tilbake. For 2000 år siden så klarte de ikke å tyde denne tiden. Fordi ja, de kunne se været og sånn, men de klarte ikke å se at Jesus var faktisk den lovede Messias. Og dessverre er det mange i dag som kan tyde at ja, økonomisk så er det en vanskelig tid, og det er politisk så er det vanskelig og utfordrende og slike ting. Men vi har en oppgave å lede mennesker til å se den viktigste tegn i tiden. Og det er faktisk at Jesus snart kommer tilbake. At vi venter på vår forløsning, som det står her i Romerbrev kapittel 13. Og det er nærmere enn det vi først begynte å tro. Og jeg vet ikke hvor lenge du har trodd, noen av dere her har trodd, eller vært i troen 30 år, 40 år, for andre er det kanskje 5 år. Det er forskjellig, men om det er 5 år, eller 10 år, eller 20 år, eller 40 år, eller 50 år, så er denne tekst allikevel sant, at i dag er det nærmere enn når du først begynte å tro. Og det er viktig for oss å kunne kjenne tiden, og vite at vi befinner oss faktisk i en tid hvor Jesus snart kan komme tilbake. De tegnene som Jesus har gitt oss i for eksempel Matteus 24, og vi skal gå gjennom det i løpet av møteserien, så vi kan oppfriske oss selv om de tegnene som Jesus har gitt oss, og også som vi finner i Daniels bok og Åpenbarings bok, de skjer. Det skjer rett foran oss. Og vi snart, som det står i Lukas kapittel 21, så står det at vi kan forvente vår forløsning er nær. Det er gode nyheter. Ja, det er et vanskelig verden. Ja, det er utfordring. Men det er håp for fremtiden. Amen. Det er håp for fremtiden. Så det første i denne teksten er å kjenne tiden. Og så i vers 11, hvis jeg leser det igjen nå, vi er tilbake i Romerne 13 og vers 11. Dette må dere gjøre, sier Paulus. Da dere kjenner tiden, for nå er det på tide å våkne opp fra søvnen. Så det andre jeg ønsker å løfte ut av denne teksten er dette med å våkne opp fra søvnen. Vi trenger å kjenne tiden, og så, men for å kunne kjenne tiden, ja, så må vi faktisk våkne opp fra søvnen.
Det var for noen år siden, før korona i 2019, så ble jeg invitert til å tale på en ungdomskongress i Malaysia, i hovedstaden av Malaysia, Kuala Lumpur. Så jeg reiste dit sammen med Sylvia. Og jeg har noen ganger sånn at når jeg er andre steder eller andre land, dere har kanskje det også sånn, så det er ikke alltid at man sover like bra som hjemme, ikke sant? Hjemme er liksom sengen er best. Så jeg er i Kuala Lumpur, jeg er i en hotell der, som ligger liksom ikke langt fra selve kongresssenteret, hvor det var en ungdomskongress, og jeg skulle tale neste dag. Og jeg sov nesten ikke den natten. Det var veldig vanskelig å sove, og det er enda frustrerende når man ser på klokka, og det går liksom, tiden går veldig langsomt. Så det er liksom, du ser klokka 12, klokka 12:30, klokka 1, og så går det sånn. Jeg tenkte, skal du virkelig holde på sånn hele natta? Og så har jeg ingen å snakke med, for Sylvia sover alltid. Så det er liksom jeg som er våken. Altså, prøve å lese, det funker ikke. Jeg var helt våken. Jeg har hatt dette flere ganger. Det er en utfordring som jeg har hatt som reisende evangelist, at jeg ikke alltid sover så veldig bra andre steder. Men Gud har velsignet allikevel og gitt meg styrke når jeg trenger det. Noen ganger har jeg tenkt, hvor i verden kan jeg tale når jeg er så trøtt? Og så gir Gud akkurat meg den styrke som jeg trenger på det tidspunkt. Men så går det sånn hele natten da. Faktisk så klokka 4, klokka 4:30, klokka 5, og jeg vet at jeg skal tale i noen timer. Hva skal jeg gjøre? Jeg er ikke trøtt. Eller jeg klarer ikke å sove. Og så klarte jeg å sove klokka 6. Men det neste som jeg er bevisst på er at telefonen i hotellrommet, så var det en telefon på siden av sengen, og den begynner å ringe. Så jeg tar telefonen sånn helt sånn, jeg var i den dypeste søvnen, ikke sant, akkurat klart å sove. Så tar jeg telefonen, så sier de, ja, vi er her, du må komme nå med en gang, vi skal kjøre deg, for du skal jo tale. For de hadde jo forventet at jeg skulle være der, men jeg hadde ikke kommet, for jeg sov. Og så nå hadde de kommet til hotellet, og så sier de, du skal tale i en kvarter. Ok. Så jeg hopper ut av sengen, og tok raskt klærne på meg, nede, inn i bilen, og skal kjøre noen minutter unna. Og mens vi kjører, så forbereder jeg meg med det som jeg trenger å vite. Når jeg kommer inn, så er tech-teamen allerede der, og de begynner å sette på mikrofon mens jeg går. Og så er mikrofonen på, og så kommer jeg inn i salen og ser liksom 500 ungdommer. Og så kommer jeg liksom til plattform, er jeg oppe på plattform, og så begynte jeg å tale, og det er ingen som visste at jeg hadde sovnet 20 minutter før. Jeg klarte liksom å ikke vise det heller da. Man er såpass våken når det skjer. Men jeg tenkte til meg selv, hva hvis jeg ikke hadde våknet? Ja, så hadde jeg mistet den anledning til å legge fram ordet for disse ungdommene. Jeg hadde gått glipp av noe. Og det er det som skjer når vi sover, når vi ikke skal sove, ja, så går vi glipp av ting. Og når det står her i teksten, våkne opp, så er det fordi, på grunn av at Gud ikke vil at vi skal gå glipp av noe. Det er noe som vi trenger å være der, til å oppleve. Og det er faktisk det som Jesus sier i Matteus 24, og vers 14, han sier, evangeliet skal til hele verden før enden kommer. Og det skal ikke gå til hele verden gjennom at engler forkynner, nei, det skal være mennesker som forkynner. Men til å kunne forkynne evangeliet, til å kunne være et vitne for Jesus, ja, så må vi være åndelig våken. Så kan vi ikke sove. Så dette kommer som en oppfordring til oss å være åndelig våken. Jesus selv fortalte jo en lignelse om dette. Og kanskje noen av dere allerede begynner å tenke hvilke lignelse jeg har i tanke. Det er i Matteus 25, det er lignelse om disse ti jomfru som sov. Og jeg skal bare lese noe vers fra det lignelse. Hvis du vil følge med, så er det i Matteus 25, og så fra vers 1. Hør hva Jesus sier, for dette handler om dette med å være våken. Da skal himmelens rike lignes med 10 jomfruer som tok lampene sine og gikk ut for å møte brudgommen. 5 var kloke og 5 uforstandige.
De som var uforstandige tok lampene sine, men de tok ikke olje med seg. Vers 4. De kloke tok olje i kannene sammen med lampene sine. Og så kommer vers 5. Da brudgommen lot vente på seg, slumret de alle og sovnet. Og Jesus bruker ofte disse lignelser til å undervise dype og viktige sannheter. Og det som vi egentlig finner gjennom hele Bibelen er jo dette med liksom at Jesus er brudgommen. Det er egentlig et veldig vakkert bilde. Og hele historien, hele den bibelske historien avslutter i åpenbaringsbok med en ekteskap mellom hans folk, kvinnen, bruden, du og jeg, og så Jesus brudgommen. Det er slik det avslutter. Det er fantastisk hvordan dette bygges opp, og det bare viser den relasjon som Gud ønsker med sitt folk, den nære relasjon som er gjenspeilt i et bryllup. Og så bruker Jesus her en eksempel, en lignelse om en bryllup som skal skje, og så går tanken selvfølgelig med dette med liksom Jesus er jo brudgommen som kommer tilbake. Men hva er det som skjer i denne lignelse? Ja, det er disse jomfruene som sover. Som sover. Og akkurat sånn så er det i dag også, at det er et budskap som Gud har til sin menighet, og det er våkne opp. Våkne opp. Vær våken åndelig sett. Vær klar over det som skjer i disse tider. Bruk tiden i ordet slik at du kan høre hans stemme. Det er jo alt handler om å være bevisst på det som skjer rundt deg åndelig sett. Når vi sover, altså, hvis det er noen som snakker, så er vi ikke bevisst på det. Vi får ikke det med oss. Gud vil at vi skal høre hans stemme åndelig sett, slik at vi kan gjøre riktig valg i livene våre, og for at det kunne skje, så må vi være åndelig våken. Det står her i den lignelse at alle sov, alle ti. Ikke bare de kloke, ikke bare de ukloke, men også de kloke sov, faktisk. Og hvorfor sov de? Vers 5 gir oss en liten indikasjon her. Da står det, da brudgommen lot vente på seg. Så det var i den ventetid at de sovnet. Kanskje vi også lever i en ventetid. Jeg tror hvis man hadde spurt mange adventister, eller mange som er troende kristne, så er det mange som hadde sagt at de hadde forventet at Jesus allerede hadde kommet tilbake. Kanskje du har foreldre som var kristne og trodde på Jesu gjenkomst. De hadde kanskje ikke trodd at det skulle gå så langt. Ikke sant? Vi hadde kanskje forventet at han skulle komme tilbake allerede. Og så vi lever i den, på en måte, en ventetid. Men spørsmålet er, hva gjør vi i den ventetid? Ja, så er det lett at vi gjør det samme som Jesus omtalte i denne lignelse. At vi åndelig sett sover. Men vi har et budskap i Guds ord om å våkne opp i disse tider. Det er jo litt interessant, for det er et annet eksempel i Bibelen av en ventetid. Og det var faktisk når Moses gikk opp på fjellet, og han hørte Guds stemme. Han hadde liksom den kommunikasjonen med Gud, han fikk de ti bud. Men det tok liksom litt lengre tid enn folket trodde. Og hva var det som skjedde i den ventetid, da de begynte å lage en gullkalv? Ikke sant? Vi hadde en historie. Så hva skjer i ventetiden? Guds folk sover. Guds folk er distrahert. De holder på med andre ting som de aldri skulle holde på med. Er det en gjenspeilelse av menighet i dag? Kanskje, ja. I visse tilfeller, absolutt. Ikke sant? Det er lett å få vår fokus bort i denne ventetiden. Og derfor har vi disse tekster som sier, vær våken. Vær klar over disse tider du lever i. Det er jo flere andre steder i Bibelen hvor Guds folk på det mest viktige tid sover. Kanskje dere husker det med når Jesus kom inn i Getsemani, og det var da faktisk lidelse begynte. Verdens synd ble lagt på han, og han kjente det. Så til og med han svettet blod i Getsemanis hagen. Han gikk gjennom denne sjelsangst, som for deg og for meg, i det han bært vår synd. Og så sier han til disiplene sine, kan ikke dere her våkne og be med meg? Hva er det som skjer? Leser man i Matteus evangeliet, så står det at de alle sammen sov. Så han kom tilbake flere ganger, og de fortsatt å sove. I den viktige tid hvor Jesus trengte den støtte, så var det hans egne disipler, de som var nærmest ham. Guds menighet sov. Så
Så det er en annen historie om Jonah som får den der oppgaven av Gud til å reise til Ninive, til å gi et budskap til byen, et kall til omvendelse. Og så flykter han fra Gud, og så er han på den skip der, motsatt retning. Og så hva er det som skjer? Det kommer en stor storm. Bølgene og vind, og du kan bare tenke deg en stor storm ute på havet der. Og alle som er i båten kjemper for å kunne overleve dette. Men det er en person som sover, og det er Jonah. Guds mann, Guds profet. Og jeg har ofte tenkt på den historien som en slags bilde av den båten, eller nesten som en slags bilde av verden i dag. Og alle bølgene og vinden, og verden blir jo liksom... Det er jo en kaotisk klode vi lever på i dag. Økonomisk utfordringer, politiske utfordringer, kriger og uro. Det er liksom bølgene som slår og vinden som blåser. Og så er det mennesker rundt omkring på denne verden som ikke har en tro som du har, som har spørsmål. Hvorfor skjer dette her? Og hva kan vi gjøre med dette her? Mange som prøver å komme med løsninger. Hvordan skal vi løse problemene som vi har på denne kloden? Og så er spørsmålet, hvor er Guds menighet? Hvor er Guds menighetsstemme? Og alt for ofte så er det det samme som Jonah, vi sover. Vår stemme er ikke der. Eller ikke så mye som den skulle være der. For til slutt så er det ikke politiske løsninger som kommer til å være den endelige løsningen. Vi vet at det er en konge som kommer tilbake som er den endelige løsningen. Amen. Det er Jesus. Og vi har en stemme som en menighet, og som enkelt individuelle mennesker og medlemmer av menighet, til å kunne si, vet du hva? Det finnes en Gud, og det finnes håp for fremtiden. Og han har gitt oss profetiene som viser oss hvor vi er i tiden. Og når vi legger vår tillit til Gud, så kan vi faktisk være del av en ny verden som han kommer til å gjenskape når han snart kommer tilbake. Vi har en budskap akkurat som Jonah hadde en budskap, men ofte for det budskap til å kunne gå ut, så må vi først våkne opp åndelig sett. Så vi har sett her i denne teksten at vi trenger å kjenne tiden. Vi må vite den tiden vi lever i. Vi trenger å våkne opp fra søvnen. Og så det tredje som jeg har lyst til å belyse her fra tilbake til Romerne 13, det er å ikle oss lysets våpen. La merke til Romerbrevet, kapittel 13 og vers 12. 13 og vers 12, så står det. Natten er snart forbi, og dagen er nær. La oss derfor legge av mørkets gjerninger og ikle oss lysets våpen. Og ikle oss lysets våpen. Når du hører det uttrykket, lysets våpen. Jeg vet ikke hvordan det er med dere. På engelsk står det faktisk the armor. Det er det, liksom, ikke sant? Det du tar på deg. Rustning, ja, rustning. Den teksten som jeg tenkte på når jeg leste dette, var noe som Paulus skriver et annet sted i Det nye testamentet, og det er i Efesene 6, hvor han faktisk beskriver den utrustning som vi trenger. Og jeg har bare lyst til å lese de versene med dere, så vi er i Romerbrevet, men hvis dere bare slår opp til Efesene, kapittel 6. La merke til den utrustning som han beskriver, lysets våpen som vi trenger i den tiden vi lever i. Efesene, kapittel 6, også vers 10-18, så sier Paulus det følgende. Til slutt, mine søsken, bli sterke i Herren og i hans veldige kraft. Ta på dere Guds fulle rustning, så dere kan være i stand til å stå imot djevelens listige knep. For vår kamp er ikke mot kjøtt og blod, men mot maktene, mot myndighetene, mot verdens herskere i denne tidsalderens mørke, mot ondskapens åndelige herskere i himmelrommet. Ta derfor Guds fulle rustning på, så dere kan være i stand til å stå imot på den onde dag og bli stående etter å ha funnet seier i alle ting. Stå derfor fast med sannheten som belte om livet, iført rettferdighetens brynje, og ombundet på føttene med din beredskap til kamp som fredens evangelie gir. Ta framfor alt troens skjold. Med det er dere i stand til å sluke alle den åndens brennende pile. Ta frelsens
hjelm og åndens sverd, som er Guds ord, og be hver tid og stund med all bønn og påkallelse i ånden. Slik skal dere være våkne, der kommer det tilbake, med all uholdenhet og påkallelse for alle de hellige. Er ikke det fantastisk at Paulus gir oss her et overblikk om hva som trengs når vi kjenner tiden, og når vi er våken åndelig sett? Ja, så må vi ha på oss denne rustning, lysets våpen. Og la merke til i denne teksten at det snakkes om en fullstendig rustning. Det står, på engelsk står det «the whole armor of God». Og her i min bibel, norsk bibel, så står det i vers 11, ta på dere Guds fulle rustning. Fordi hvis du for eksempel skal ut i kamp, bare tenk på det, og du har liksom en del av kroppen er beskyttet, men et annet del er ikke beskyttet, ja, så hjelper det ikke så mye. Fordi du kan bli truffet allikevel. Så det Paulus sier, du må ta på den fulle rustning. Og vi trenger egentlig gå igjennom det og se, ok, har jeg den fulle rustning på faktisk? Har jeg alle dette som trengs sånn at jeg kan stå imot fienden? Og det som også er litt interessant i denne teksten, at disse våpen som er beskrivet, selvfølgelig åndelige symboler her, men disse våpen som er beskrevet her, er både defensiv og offensiv. Ikke sant? Noen av de er defensiv, du må beskytte deg, du har hjelmen til å beskytte deg, du har skjold til å beskytte deg, men så er det også en beskrivelse av en sverd. Så det er liksom offensiv. Og som i den kristne liv, så er det ikke bare at vi skal være defensiv. Vi skal ikke bare tenke, ok, hvordan kan jeg beskytte meg selv fra den ånden? Hvordan kan jeg beskytte familien min fra den ånden? Hvordan kan jeg leve på en slik måte at mørkets makt ikke har innflytelse på meg eller min familie? Ja, det er en måte å kunne gjøre det på, det er bare å isolere deg fullstendig. Men det hjelper kanskje ikke helt, for det er alltid selvfølgelig kampet innifra. Fristelse kommer utenfra, men den også kommer innifra. Og det er viktig at vi prøver å beskytte oss så mye vi kan, men det er ikke liksom alt i det kristne liv. Det er en tid å være defensiv, helt klart, spesielt i den tiden vi lever i, og når vi skal oppdra våre barn, selvfølgelig ønsker vi å beskytte dem så mye som vi kan fra verdens innflytelse. Men den kristne liv er ikke bare defensiv, den er også offensiv. Hva betyr det da å være offensiv i det kristne liv? Det er faktisk å angripe ondskapen og sette fri mennesket fra Satans bånd. Er dere med? Og det gjør vi gjennom evangelisme, det gjør vi gjennom å dele vår tro. Vi deler vår tro i en offensiv måte med å rive mennesket ut av det ondskapet og mørket og kalle dem inn i lyset av evangeliet. Amen. Så la oss be hvordan vi kan både ha den fulle rustning, ikke bare hjelmen og skjolden, sånn at vi på en måte trekker oss tilbake og ingen kan ta oss, men ta fram den sverd, amen. Angrep den ånden med Guds ord. Amen. Prøv å få mennesket ut av mørket og inn i det lyset. For det er del av den kristne liv. La oss ikke bare være defensiv, la oss være offensiv. Du vet Ellen White, som er jo en av de som var veldig innflytelsesrik av å begynne adventistbevegelse, og som vi tror også er inspirert i det som hun har skrevet. Hun har skrevet fantastiske ting om den bibelske sannheten, og hun løfter alltid Bibelen fram. Og jeg leste en historie om henne, eller i slutten av livet hennes, så flyttet hun til California, og hun bodde i et sted som, et sted som heter Elmshaven. Og det var ikke så langt unna fra The Pacific Union College, en av skolene til adventister på den tiden. Og det var ofte at hun ble spurt om å ha andakter for studentene på skolen, og det var ikke langt fra hjemmene hennes. Og en av de siste, eller kanskje var det den siste, jeg er ikke helt sikker på det, men en av de siste, eller den siste andakt som hun hadde for studentene på Pacific Union College, så talte hun om Efesene 6. Og hun sa noe veldig interessant om Efesene 6, i det hun gikk gjennom den fulle rustning, og hun sa til ungdommene og appellerte til dem til å ta på seg denne rustning i denne livet. Og så sa hun, jeg bestemte meg for mange år siden, når jeg var en ungdom, å ta på meg denne rustning og aldri ta det av.
tenkte, det var sterkt. Jeg valgte å ta det på meg, og aldri ta det av. For det er så lett å gjøre, ikke sant, i det kristne livet. Vi tar det på, ja, nå skal vi ut og kjempe mot den ånden, eller vi skal beskytte oss fra den ånden, og alt det der, men så er det tider hvor vi bare tenkte, nå trenger jeg bare puste litt, bare ta det av det der, bare leve mitt liv, og så er det at fienden kommer. Å være våken, åndelig sett, og kjenne tiden, og innkle oss lysets våpen, det er noe som vi trenger å gjøre stadig vekk. Fordi det er ikke noe tid i denne kampen mellom godt og ånd, hvor vi kan bare si, ok, nå trenger jeg bare slappe av og gjøre mitt eget. Nei, du kan hvile i Gud. Det er ikke sånn at vi ikke trenger, selvfølgelig trenger vi å hvile, men det er en åndelig hvile som vi kan gjøre i Gud. Amen. Med han, med våpen, rustning på. Og så, la oss se på det andre. Jeg har to ting til som jeg ønsker å løfte fram for denne teksten. Vi har sett på at vi trenger å kjenne tiden. Vi trenger å våkne opp fra søvnen. Vi trenger å innkle oss lysets våpen. Men det er to ting til som jeg har lyst til å belyse fra teksten. Tilbake til Romerne 13. Og la merke til vers 13 og 14, så står det. Vers 13 og 14. La oss vandre sømmelig, som om dagen. Ikke i svir og drukkenskap, utukt eller skamløshet. Ikke i strid og misunnelse. Men innkle dere Herren Jesus Kristus, og legg ikke til rettet for kjødet, slik at lystene vekkes. Og akkurat det vil jeg belyse. Legg ikke til rettet for kjødet. Hva betyr det når Bibelen sier, når Paulus sier under inspirasjon, du må kjenne tiden, du må våkne opp, du må ta på deg lysets våpen, og du må ikke legge til rettet for kjødet. Det er litt sånn et, kanskje litt sånn innadspråk. Men Bibelen bruker ofte dette med kjødet til å beskrive vår syndig natur. Vår tilbøyeligheter. Ikke sant? Og ikke legge til rettet for kjødet, det er å ikke gjøre ting, ikke ta valgen i livet ditt, som gjør det lettere for deg til å falle i synd. Vær bevisst på at det er ting som du gjør som kommer til å påvirke deg, enten i en positiv retning eller en negativ retning. Det som er at vi kan ikke rømme fra den kroppen vi har. Vi kan ikke rømme fra vår fallende natur. Den har vi med oss hele tiden, om vi vil eller ikke. Vi våkner opp på morgenen, og den har vi. Og dessverre så er det jo sånn, og jeg vet ikke hvordan det er med dere, men sikkert alle, for Bibelen sier at det er alle, så har vi denne naturen som faktisk drar oss i en retning som vi egentlig vet vi ikke bør gå. Og Paulus snakker mye om dette i Romerbrev kapittel 7. Ikke sant? Jeg gjør de tingene som jeg egentlig ikke vil gjøre. Jeg ser hva som er rett. Jeg vet hva som er rett. Men den syndige natur, den får meg liksom til å gå en annen retning. Så jeg må hele tiden kjempe mot den. Og det er jo den kristne kamp. Men pris Herren, vi er ikke alene i dette. Vi har en kraft ovenfra. For hvis vi var alene i dette, så kan vi bare gi opp. Men vi har en kraft ovenfra som hjelper oss å faktisk snu og velge riktig og gå i lysets vei. Men det skjer ikke av seg selv. Og Paulus sier her, legg ikke til rette for kjødet. Ta ikke valg som du vet kommer til å svekke deg. Hver dag, tenk på dette her, hver dag så er det at vi mater vår sjel. Vår indre liv, den blir matet. Og jeg mener ikke liksom den fysiske mat som vi spiser. Nå snakker jeg om de tingene som vi hører, de tingene vi ser på, de impulsene som er blitt gitt oss, eller vi gir andre. Det er liksom det er som mat som kommer til sjelen. Og hvis vi mater sjelen med tingene som gjør det lettere for oss å bli fristet, ja, så legger vi til rette for kjødet. Og til å være veldig praktisk, hvis du ser på film som depikt, som viser liksom umoral, og som viser violence, vold, ikke sant? Når du ser på disse tingene, så er det faktisk at du legger til rettet for kjødet, for du planter disse tingene inn i deg,
altså du ser på det, du hører på det, ja, så kommer det til, så kommer fienden til å kunne bruke det som du har plantet i sjelen din, til å dra deg vekk fra han og i en retning som leder til synd. Og kanskje noen mennesker tenker, eller kanskje vi har tenkt, sikkert vi alle har tenkt noen ganger, liksom, ja, ja, men det jeg ser på behøver ikke å ha en innflytelse over meg. Jeg kan se på noe, jeg kan bare vurdere det, men det behøver ikke å, liksom, å påvirke meg. Men hvis du har fulgt med på, liksom, de studiene som er gjort når det gjelder vår hjerne, så er det jo litt interessant, for vår hjerne er jo veldig, veldig kompleks. Og bildene som du ser, og som du velger å se, de er faktisk der, om du vil eller ikke. Hjernen har en voldsom kapasitet til å ta inn impulsene og bildet, og dette er festet der. Så når vi velger med vår egen valg å se på ting som glorifiserer den ånden, og glorifiserer de tingene som vi vet er imot Guds bud, ja, så er det faktisk at vi tilrettelegger for kjødet, som Paulus sier. For disse tingene kan da påvirke oss vekk fra Gud. Og det er faktisk litt interessant, for Bibelen til og med har en kriterie som kanskje kan være greit å ha når det gjelder de tingene som vi bør se på eller høre på. Filipperbrevet, kapittel 4 og vers 8. La merke til hva det står i Filipperbrevet, kapittel 4 og vers 8. Kanskje noen av dere kjenner denne teksten der. Filipperne 4 og vers 8, så står det det følgende. For øvrig, søsken, det som er sant, det som er æreverdt, det som er rettferdig, det som er rent, det som er verdt å elske, de ting det tales vel om det er et ærbart liv, og om det er noe som er i ferd med å bli rost, så legg dere alt dette på sinnet. Remember, or på engelsk står det, meditate on these things. Tenk på disse tingene. Det som er rent, det som er sant, det som er rettferdig. Disse tingene skal man tenke over og meditere på. Og vi lever i en krigssone, rett og slett. En krigssone mellom det gode og det onde. Og den onde er ut til å påvirke oss i en viss retning. Og ønsker at vi skal legge til rette for kjødet. Ja, bare se på den filmen allikevel. Det er ikke så verst. Vi hører på det allikevel, for det er ikke så verst. Og så befinner vi oss et sted hvor faktisk Satan har mer makt over oss på grunn av våre valgene som vi har tatt. Så derfor sier Paulus, legg ikke til rette for kjødet. Vi kan godt si med andre ord, vi bør, hvordan sier man det på norsk, to starve, utsulte kjødet. Ikke gi han noe, kjødet, når han tenker åndelig sett, den fallende natur, bare sulte den ut, ikke gi den noe. Men selvfølgelig, det er jo ikke nok, for du kan si, ok, nå skal jeg prøve å gjøre det. Nå skal jeg liksom virkelig være bevisst på det. Men det å ikke tenke på noe eller gjøre noe, det er ikke nok i denne kampen. For du vet hvordan det er, ikke sant? Hvis jeg sier, ok, nå skal dere ikke tenke på en hvit elefant. Ikke tenk på det! Nei, ikke tenk på en hvit elefant. Hva tenker dere på nå? Ja, ikke sant? Du tenker på en hvit elefant. Er det ikke litt sånn det er med synd også? Ok, nå kommer den, liksom, den dårlige tanken. Jeg skal ikke tenke på det. Og nå skal jeg virkelig ikke tenke på det. Og så tenker man på det. Så hvordan bekjemper man tankene på den måten da? Og her kommer den siste poeng som jeg ønsker å løfte fra Romere 13, som jeg tror kan være veldig behjelpelig. Og det er dette med å inkludere Herren Jesus Kristus. La merke til hva det står tilbake til Romerne 13 og vers 13. La oss vandre sømmelig som om dagen, ikke i svir og drunkenskap, utukt eller skamløshet, ikke i strid og misunnelse, vers 14. Men inkludere Herren Jesus Kristus, og legg ikke til rette for kjødet, slik at lystenes vekkes. Inkludere Herren Jesus Kristus. Dette er proaktivt.
Ikke sant? Og det jeg liker med denne teksten. Her er det tingene som, akkurat som en rustning. Ja, du har skjolden, du har hjelmen, men du har også sverd. Ikke sant? Og her, du må ikke legge til rette for kjøret sånn at lysten vekkes. Du må ikke se på disse tingene som får lysten til å vekkes. Du må ikke se på de ting som du vet kommer til å lede deg i synd. Men det er ikke nok. Du må være offensiv. Du må være proaktiv. Og hva er en proaktiv? Inkludere Herren Jesus Kristus. Tenk på Jesus Kristus. Søk hans ord. Du kan replace, hvordan sier man det? Erstatte dårlig tanke med gode tanker. Amen. Bruk tid i Guds ord. Bruk tid i evangeliet. Og så kan du tvele på Jesus og hans karakter og hans godhet. Og det er å innkle deg i Jesus Kristus. La han innkle deg i Herren Jesus Kristus. Det er også dette med å ta imot hans rettferdighetskappe. Og tro på det han har sagt. For det er bare gjennom Jesus Kristus at vi faktisk kan kjenne tiden på en riktig måte. Det er bare gjennom Jesus Kristus at vi kan bli våken åndelig sett. Det er bare gjennom Jesus Kristus at vi kan innkle oss i denne rustning, lysets rustning. Og det er bare gjennom Jesus Kristus at vi kan ikke legge til rette for kjøret slik at lysten vekkes, at vi tar avstand fra de tingene som leder oss i synd. Det er bare gjennom Jesus Kristus. Ikle dere han. La han fylle sinnet ditt. Og på en veldig praktisk måte så kan man gjøre det gjennom å ta imot disse løftene i hans ord og be dem tilbake til Gud. Skriv dem ned når du leser din Bibel og du kommer over et løfte som taler til deg, så skriv den ned. Og i din bønn til Jesus så kan du be tilbake denne løftet. Gud, du har sagt her at du skal gi meg styrke. Du har sagt at alle mine tanker kan bli tatt til fange i Jesus Kristus. Så når jeg begynner å tenke på det som ikke er av deg, så ønsker jeg at du skal komme igjennom med din kraft og din styrke. Og gjør det til en prioritet å søke han hver morgen når du står opp. Det første du gjør er å legge deg selv i hans hender og si, her er jeg. Den dagen, den tilhører deg. Og ikle deg med Jesus Kristus fra begynnelse av dagen, slik at du kan ta på deg denne våpenutrustning som Gud gir deg, og at du kan gå gjennom den dagen og være et vittne for han, for det er det som Gud ønsker i denne tiden vi lever i, er å vise fram både til hele universet som ser på, og alle menneskene på denne jorda, at Jesus er den sanne frelse og den sanne konge, at ditt liv kan gjenspeile hans karakter og lede andre til en overbevisning at både han finnes, og at han er trofast, og at han er en venn. Amen. Skal vi be sammen. Himmelske Far, jeg takker deg for Romerne 13, og vers 11-14. Jeg takker deg for den kall som du har gitt til enhver av oss om å kjenne den tiden vi lever i. Hjelp oss som et folk, Herre, å kunne forstå profetisk hvor vi er, og hva som skal til for at du kan komme tilbake. Jeg ber at du må våkne opp, oss opp fra et åndelig søvn. Herre, det er sikkert forskjellig fra oss alle hvordan det ser ut, men vi ber Herre at du må gripe inn i våre liv og vise oss hvordan vi kan være helt og fullt våken åndelig sett til å høre din stemme. Jeg ber at vi må kunne ta på oss den rustning, Herre, at vi kan både beskytte oss fra den ånden, men også at vi kan være proaktiv i å nå ut til andre med ditt ord. Jeg takker deg for din godhet, og at du også formaner oss og viser oss at verden er ikke til å stole på. Det er så mange ting, Herre, som kjøret vil følge, men hjelp oss, Herre, å stå imot i din kraft, slik at vi kan være din vittne. Jeg takker deg for alle som er her i dag og ber, Herre, at du må hjelpe oss til å være dine disipler. Takk for din godhet og kjærlighet mot oss. Det ber vi om i Jesu navn. Amen.